Velkommen til min kanal, Oksi kan lite om alt. Og i dag, som dere ser, vi har tent første list. Og Oksi skal begynne å bake. Hun og hennes assistente skal bake 7 forskjellige sorter av kjeks. Og i dag skal vi bake en av dem. Min assistent Kylling inviterer alle barn til baketime. Vi skal bake julekjeks i dag, og den er kjempegodt. Det likner litt på pepperkjeks, men det er ikke det samme. Det smaker kjempegodt, det er sprø og kjempegod. Ikke sant, Kylling? Han er veldig glad å bake. Og nå har han samlet alle ingrediensene til kjeksen sin, og nå skal vi begynne. Vi trenger 250 gram sukker, 2 dl sirup, 1 teskje kanel, 1/2 teskje ingefær, 1/4 av teskje nellik, 250 gram smør, 1 teskje natron, 2 egg og 800 gram hvetemel. Og Kylling er klar. Nå tar vi kasserolle og legger sirup, sukker og krydder. 1/2 teskje ingefær, 1 teskje med kanel, 1/4 teskje med nellik. Nå setter vi dette på ovnen og koker. Skal Kylling koke? Det blir din jobb. Skal du koke, Kylling? Du er kjempeflink. Det tar litt tid, du må være tålmodig. Nå ser du at denne begynner å koke. Og se at sukker smelter seg litt. Da kan du ta ut fra plate og tilsette natron. Nå skal ikke det koke mer. Nå har du tatt ut fra varmen. Og nå kan du tilsette smør. Og nå skal vi røre til den smør smelter. Hva gjør du, Kylling? Nå må du vente. Nei, den er ikke ferdig. Nei! Du må vente litt. Denne smøret er ikke helt blandet inn i denne varme massen. Vær tålmodig. Du skal bake snart, men du må vente. Nå ser dere, den blir kjempefin masse. Du kan prøve at du klarer å holde fingeren. Det er viktig. Ok, ja, smak det. Var godt? Ja. Jeg er fornøyd, han. Nå skal vi ha 2 egg i den varme massen. Og vi skal bruke mikser. Nei. Vil du mikse? Ok, Kylling, du er flink. Vi skal ha 1 egg. Og etter på andre, når den første blir pisket inn. Det er kjempeviktig å piske egg godt inn i denne varme massen. Nå skal Kylling sikte mel i den varme massen, og da blir det deig. Er sant, Kylling? Flink. Nei, vent litt. Du må sikte alt. Nei. Vi skal ikke bruke hendene enda. Vi må sikte først alt. Før vi kan begynne å lage deig. Nå skal vi formere deigen. Vi må spare litt hvetemel. Og nå må vi
laga deig. Ja, nå ser du. Flink du. Du hjelper til, du. Ja, så flink. Sånn, nå har jeg og Kylling har fått den fantastiske deigen. Nå skal vi vente i 30 minutter. Skal ikke vi vente? Jo da, for det blir vanskelig å kjeve den deigen. Vi må vente i 30 minutter, ja, dessverre. Så setter vi den i kjøleskap. Nå er det jeg og Kylling. Vi setter på oven på 225 grader. Og det skal varmes opp. Og nå skal vi lage kjeks. Ja, nå tar vi en stykke. Og nå skal vi lage kjeks. Sant, Kylling? Han er klar med sine sånne små forskjellige kjeksene. Det må være litt julemotiv, Kylling. Nei, nå må du hjelpe meg, sant? Oi, så flink du er. Det er veldig spennende. Du kan lage mange forskjellige former av kjeks. Det kan bli hjerte. Det liker du veldig godt. Kanin. Juletre. Blomster. Så kan du lage mange forskjellige kjeksformer. Den er veldig enkel. De er kjempefine. Vil du ha hjerte? Ja, du skal få hjerte. Du skal få mange hjerte. Ja, nå er det ferdig, Kylling. Nå kan vi sette det i oven. Og da snart kan du smake den. Nå setter vi den i oven, midt i oven, på 225 grader i 5 minutter. Nå har det gikk 5 minutter. Nå skal vi ta det ut. Oi! Kjempefine. Kylling. Hva liker du det? Oi! Du må vente, det blir litt kaldere, da blir det helt fantastisk. Og nå må vi avkjøle dem på rist. Ja, når Kylling skal passe på at ingen som stjeler noen kjeks, så... Kylling, hun vil stjele! Ta hun! Yes, du er flink! Du passer på at ingen som stjeler kjeksen din. Flink, Kylling! Nå er Oxy og Kylling ferdig med første kjeksbaking. Den skal avkjøles på ris og gjemmes i kakeboksen. Og da skal det spises etter hvert. Denne kjeksen er kjempegod, nydelig, og det er mange av den porsjonen.